Hei alle sammen, dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte fjærbenslager på Volkswagen Polo 4 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern bak hjulene. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipe nummer 16 og en kombinøkkel nummer 16, skru løs mutteren og fjern støttdemperens nedre festebolt. Bruk en pipe nummer 16, skru løs støtdemperens øvre feste. Bruk en pipe nummer 16, fjern støtdemperens stempelstangen feste. Fjern det øvre beinfestet. Installer et nytt beinfeste. Bruk en pipe nummer 16, skru fast det øvre festet på fjærbeinets stempelstang. Plasser støttdemperen i hjulbuen og festen. Bruk en pipe nummer 16, stram det øvre støtdemperfestet. Bruk en pipe nummer 16 og en kombinøkkel nummer 16, stram mutteren som fester fjærbeinet til styrespinndelen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.